Min bror og jeg, vi hadde vært på en bad, var på vei hjem, når tyskerne kom marsjerende inn i byen. Det tok ikke veldig lang tid før jødene ble trakassert og pappa ble hentet. De tok everything away. We went actually initially to Norway as supposed to be a short holiday. Det var ikke sikkert vi skulle se noen av våre foreldre igjen. Herr Levin, han så på meg og så sa han, de som er så opptatt av børn, kan de ikke tenke på de her hjemløse jødiske børn? Nina was a second mother figure, really, from the very beginning. Jeg opplevde Nina som veldig omtenksom. Det jeg husker, det var flyalarm. Didn't know what was going on really, but I knew it was frightening. Vi måtte gå i fotspor til hverandre, slik at det ikke skulle se som det var en helt flokk som hadde gått her. She actually gave up her young years for us. It's more than a human person could expect, really. At jeg overlevde den gangen. Hvorfor jeg? Vi følte ikke at vi bodde på noe barnehjem. Vi følte mer at vi bodde sammen som en stor familie.